Og igen, velkommen til alle, som er med i dag. Så vil vi starte med at se lidt på afkastningen, før vi går igennem de vigtigste ændringer i fondet så langt i år, og slutte det af med at sige om udsigterne for Skagen Vækst og aktiemarkedet generelt. Men bare før vi starter, så en reminder på, hvad Skagen Vækst er. Altså, vi er et nordisk fokuseret fond. Derfor vil vi altid som minimum have 50% af fondet investeret i Norden, og det vil sige selskaber, som opererer under stabile rammevilkår. Altså stabilt politisk miljø, stabil regulering og typisk med god selskabsledelse. Vi har så muligheden for at gå uden for Norden med de resterende 50%. Men grundtanken er, at vi kun gør det, hvis vi kan finde en eksponering, vi ikke finder på hjemmemarkedet, eller hvis vi kan finde den samme eksponering til en bedre pris. Og som Ole Christian nævnte, så er fondet forvaltet af Sondre og mig, så jeg har været hovedforvalter for Skagen Vækst siden 2018, og fik så Sondre som medforvalter for præcis et år siden. Men vigtigt at pointere her, at Sondre og jeg har jobbet sammen i Skagen de seneste 10 år. Men en ting, som ikke har ændret sig de sidste 30 år, det er selve idégrundlaget bag Skagen Vækst. Og som man kan læse her, så havde Christoffer Stensrud bare et mål, da han startede fondet, og det var at skabe bedst mulig afkastning. Så det var det eneste mål i 1993, og det er det eneste mål, vi har i dag. Og vi er fornøjet med, men også stolte over at have leveret på det mål. Specielt de sidste 3 år, hvor vi har opnået en årlig afkastning på 18%. Men som man kan se her, altså uanset hvilken tidshorisont man ser på, så har fondet leveret over 10% i året. Og som man ser helt til højre her, altså en årlig afkastning på 13% siden start. Og så man skal huske, altså de fleste eksperter siger, at man skal forvente et afkast på 6-7% for aktiemarkedet. Så hvis vi kan fortsætte med at levere det dobbelte af det de næste 30 årene, så vil vi være meget tilfredse. Årsagen til, at vi vil være fornøjet med 13% årlig afkastning, det kan man se på grafen her. Så i lysegrønt ser man det akkumulerede afkast i Skagen Vækst siden 1993. Og som man kan se her, så andelsejere, som har været med fra start, har fået et samlet afkast på over 4.200%. Så det vil altså sige, 100.000 investeret i 1993 er blevet til over 4,3 millioner i dag. I mørkegrønt, der har man udvikling i referenceindeksen for samme periode, og som man kan se, har fået et fornuftigt afkast på 2.000%, men igen, har da man investeret 100.000 indeks tilbage i 1993, så har man altså haft over 2 millioner mindre, end hvis man havde investeret i Skagen Vækst. Og det er kun på den lange tidshorisont, at fondet har leveret solid afkastning. Den lyseblå grafen her viser afkastet i Skagen Vækst seneste 3 årene og afkast for referenceindeks i mørkeblå. Og som man kan se, så har fondet leveret et afkast på over 60%, som også er et betydeligt mere afkast i forhold til det generelle marked. Og vi ser et tilsvarende billede målt i forhold til andre nordiske fonde. Så igen her har man afkastet i Skagen Vækst i lyseblå seneste 3 årene, og i svart har man det gennemsnitlige afkast fra vores nordiske konkurrenter. Og det man ser, det er, at man især har gjort det bedre i de perioder, hvor markedet har det vanskeligt. Så man ser det vældig tydeligt her i 2022, og igen her i den svage periode, markedet har det efter sommeren i år. Og som man kan se, så er udslaget over 3 år ganske kraftigt, altså med at have leveret et afkast, som er over 5 gange højere end det gennemsnitlige afkast for vores nordiske konkurrenter. Og årsagen er, at vi modsat mange andre, så har vi haft relativt høj eksponering mod selskaber, som har haft fordel af højere energipriser, højere inflation, som eksempelvis olieselskaber, banker og forsikringsselskaber.
Men altså hovedpointen vi ønsker at illustrere her, det er at vi har en portefølje, som har vist sig at beskytte nedsiderisikoen mod højere inflation og lavere økonomisk vækst. Og det er fortsat karakteristika, som gælder for fondet i dag. Men altså en anden årsag til, at fondet har leveret et bedre afkast end det generelle marked og vores konkurrenter de seneste årene, er fordi vi har haft succes med at vælge de rigtige aktier i de lande og de industrier, vi har investeret i. Og jeg skal prøve at illustrere det her med at se lidt på vores investeringer i Kina. For som alle ved, altså, så har Kina de sidste par år, det har været en kontinuerlig strøm af dårlige nyheder. Og så husk på langvarige nedstængninger på grund af covid, kollaps i ejendomssektoren, handelskrig i USA, frygt for invasion af Taiwan og bare generelt dårlige tal for makroøkonomien. Og det har naturligvis haft en effekt på det kinesiske aktiemarked, som man kan se her for perioden siden 1. januar 2022. Altså vækst har leveret et afkast på 14%, indeksen er op 5%, mens Kina har faldt 13%. Så når vi fortæller andelsejerne i Skagen Vækst, at vi har været investeret i Kina gennem hele den her periode, så tænker de fleste sikkert, at det må have været fejl beslutning. Men man skulle huske på her, altså man køber ikke Kina. Man køber udvalgte individuelle kinesiske selskaber. Og som man kan se her, så har vores udvalgte aktier i Kina givet et afkast på 47% i den her periode. Man har tilsvarende billede i Hong Kong, som naturligvis også er blevet ramt, men igen, så har vores udvalgte aktier gjort det langt bedre. Så altså på trods af alle de dårlige nyheder om økonomien, så har vores aktier i Kina og i Hong Kong været enorme bidragsydere til det absolute og relative afkast i Skagen Vækst. Og årsagen det har været altså selskabsspecifikke drivere. Eksempelvis, hvis man ser på mange af vores kinesiske statsejede selskaber, så har de set en betydelig forbedring i corporate governance. Og selvfølgelig kombineret med, at mye af den her Kina-risiko, det var allerede priset ind i de kinesiske aktier. Og så en vigtig pointe her, det er, at vi har ikke været specielt positive til kinesisk økonomi de sidste par år. Og derfor har vi heller ikke investeret i mange af de nordiske selskaber, som er direkte eller indirekte eksponeret til Kina. Fordi her var risikoen for lavere økonomisk vækst, var ikke reflekteret i værdsættelsen. Yes, da skal jeg ta over stafettpinnen litt og snakke litt mer om avkastningen her. Her ser vi avkastningen til Skagen Vekst så langt i år. Det er komponert på de beste og dårligste bidragsyterne. Og det som jeg er veldig fornøyd med, det har vært en god avkastning så langt i år. Dette tallet ved utgangen av oktober, det var fondet opp en 18%. Og nå i dag så er fondet opp over 21%. Så det vi er veldig fornøyd med er at det er mange selskap som har gjort det godt i år. Så det er en brei god prestasjon. Og de største posisjonene våre har gjort det veldig godt. Som du ser her, gjennomsnittlig vekt i fondet står i parentes under navnene på den grafen her. Og da ser vi at de store selskapene har gjort det godt. Samtidig så er det jo noen som har gjort det dårlig, men vi er fornøyd med at de som har gjort det svagt, har ikke gjort det ekstremt svagt. Det har ikke vært noen sånne skikkelig dårlige selskap i år. Og hvis vi ser litt nærmere på de som har gjort det svagt, så har det vært et dårlig sentiment rundt en del av de aksjene, for eksempel Bonheur og ISS her. Men når vi ser på det fundamentale, som er det viktigste for oss, så har selskapene levert godt. Og egentlig levert bedre og bedre resultat etter hvert som året har gått. Og da har vi brukt muligheten til å kjøpe mer i de selskapene, akkurat sånn som vi sier vi skal gjøre. Vi er jo opptatt av det kontrære, det har sikkert de fleste hørt at vi snakker om. Og hvis vi ikke ser at det fundamentale endrer seg, så benytter vi muligheten til å kjøpe når selskapskursen går svagt. Det samme har vi gjort med de andre
svake selskapene her. Og bare spesifikt på tilbake igjen til de som har gjort det godt, så ser vi som Søren var inne på, det er to kinesiske selskap her. Refta han snakket om, China Mobile og CNOC, som har levert gode tall. Og så ser du jo Novo Nordisk som skiller seg klart ut her. Det er jo den største posisjonen i fondet vårt. Så det gjør at når den går godt, så blir det et veldig stort bidrag. Den aksjen har gått veldig bra. Selskapet har levert en avkastning på rundt 50% så langt i år. Og sånn kjapt for de som ikke kjenner selskapet, så er jo Novo Nordisk et dansk selskap, så er verdensledende på diabetesmedisin. De produserer halvparten av all insulin i verden, faktisk. Så det er en veldig god business. Men det som virkelig har drevet aksjekursene de siste årene, er jo at de har kommet med en ny medisin som hjelper veldig godt mot fedme, som alle vet er et stort problem i mange land. Og etterspørselen etter den medisinen er helt vanvittig, og det er egentlig bare selskapet sin produksjonskapasitet som setter begrensninger på den inntjeningsveksten de har akkurat nå. Så der er det god mulighet til å få fortsatt vekst. Så hvis vi tar neste slide og tenker litt mer relativt, så er vi også godt fornøyd med den relative avkastningen vi har levert i år. Ved utgangen i oktober så var vi litt under 1% foran referanseindeksen. Og når en ser på avkastningen som en får, så er det lett å tenke at det er mange aksjer som har gått bra i år. Men det vi forsøker å vise med denne sliden her er at hvis du dekomponerer de forskjellige indeksene og ser på hva som faktisk har drevet avkastningen, så er det veldig, veldig få aksjer som har drevet den gode avkastningen på de store aksjemarkedene. Til venstre her så ser det en amerikansk indeks som heter S&P 500, som er de 500 av de største selskapene i USA. Og den indeksen har gitt nesten 11% avkastning ved utgangen av oktober. Men tar du da ut de 7 beste selskapene, så ser du at resten av markedet har gitt null. Og det er jo sånn at de 7 selskapene, det er de velkjente teknologiselskapene, det er Microsoft, Apple, Amazon og Tesla og Google. Og av de så er det jo bare Google vi har hatt og har eksponering mot. Og samme bilde ser du hvis du ser på den nordiske indeksen. Her er det MSCI sin nordiske indeks. Hele indeksen har gitt ca. 5%, men tar du ut Novo Nordisk, som vi snakket om i sted, så er markedet ned. Og nå har vi en stor eksponering mot Novo Nordisk, men vi er faktisk undervekta i forhold til indeksen, selv om vi har 9% i fondet. Så gitt at vi enten har vært undervekta, eller vi ikke har i det hele tatt vært investert i de selskapene som virkelig har dratt avkastningen på indeksene i år, så er vi veldig godt fornøyd med å og holder såpass godt følge med referanseindeksen. Da kan vi ta neste slide og hoppe litt og se på de endringene vi har gjort i det siste. Her har han bare listet opp litt tematisk de endringene som vi har gjort de siste kvartalene. Vi har fra toppen av tatt litt gevinst i en del IT-selskap. Her eksemplifisert med Broadcom og Alphabet. Alphabet er jo morselskapet til Google, som alle kjenner. De selskapene har levert gode resultat, men de har også fått veldig god medfart oppover på grunn av den store hypen som det egentlig har vært rundt kunstig intelligens, eller AI, som det står her. Og det er ikke tvil om at både Alphabet og Broadcom har eksponering mot kunstig intelligens. Men det er klart at den store inntjeningen fra kunstig intelligens vil nok ligge litt lenger frem i tid, så når aksjene nå har gått såpass kraftig i år, så synes vi det er fornuftig å ta noe gevinst på det. Så har vi selgt litt da, men vi har fremdeles eksponering. Det andre vi har gjort er at vi har økt investeringene våre i en del koreanske selskap. De investeringene vi har der, de er stort sett investeringer i gode selskap som tjener godt på peng og har en god kontantstrøm. Mens utfordringen i Korea er at selskapsstyringen er gjerne ikke helt på topp. Og helt sånn enkelt sagt så betaler ikke de selskapene ut like mye til aksjonærene som det de
kunne ha gjort. Og det gjør at selskapene er ganske billige. Men nå tror vi at det er god utsikt for at det her kan endre seg, og det er blant annet drevet av at det er lokale aktivistinvestorer som nå jobber for å legge press på disse selskapene til å få en bedre selskapsstyring og betale ut mer til aksjonærene. Og det er et arbeid som vi også støtter opp om det. Så da har vi økt litt i det. Så har vi gjort litt endringer på de eksponeringene vi har mot grønn energi. Der hadde vi et selskap som heter Seaway 7, som er et selskap som driver skip som installerer vindmøller til havs. Det var en liten investering som ble kjøpt opp av morselskapet sitt, Subsea 7. Og da, når det selskapet forsvant ut av fondet, så kjøpte vi inn i et selskap som driver med tilsvarende forretning, som heter Eneti, et amerikansk selskap, som igjen nå er i ferd med å bli kjøpt opp av et tredje selskap som heter Cadeler, som også driver med det samme. Og det markedet for skip som skal installere offshore vindmøller, det er et veldig sånn nisjemarked. Det er få skip, det er snakk om noen 20 skip i verden som kan gjøre det her. Og de som har fulgt med på egentlig alt som har med det grønne skiftet å gjøre, de vet at offshore vindmøller, det er en vanvittig stor satsing. Sånn at det ligger veldig til rette for at dette markedet kan bli stramt. Det er vanvittig mange vindmøller som skal installeres, og da har disse selskapene en veldig, veldig god posisjon, som jeg tror at ikke er priset inn, sånn som det ser ut i dag. Og til slutt så har vi også gjort litt handling bare for å tilpasse oss litt svingningene i oljepris og sentimentet rundt Kina. Vi er jo langsiktige investorer og opptatt av det, men når vi investerer i sykliske ting som olje, så prøver vi også å utnytte de svingningene som er litt. Hvis oljeprisen går kraftig opp, så går oljeaksjene også godt opp, og da er det fornuftig å ta litt gevinst. For det at oljeprisen den, plutselig så kommer den ned igjen litt, og da kan jeg heller kjøpe tilbake igjen de aksjene litt billigere. Sammen med Kina, plutselig så er det vanvittig dårlig stemning i avisene rundt Kina, og da får aksjene skikkelig stryk. Da kjøper vi gjerne litt, og så kan vi heller selge litt når det går opp igjen. Så det er det vi har gjort sånn overordnet. Hvis vi tar neste slide, så skal jeg snakke kjapt om den aller nyeste investeringen vi har gjort. Det er et selskap som heter Bakkafrost, et selskap som sikkert en del kjenner til. Det er en av de største lakseoppdretterne i verden. Det er notert på Oslo Børs, men som et av få lakseoppdrettsselskap, så er det ikke basert, eller har ikke hovedbasen sin i Norge. Det er basert på Færøyene og har hovedsakelig oppdrett på Færøyene. Det er et selskap som driver med alt innenfor lakseoppdrett. De produserer fôr og gjør alt helt frem til laksefileten kommer i butikken. Og som du ser av grafen her nede, eller stoppediagrammet, så er de helt bransjeledende når det kommer til operasjonelle resultat. Her er illustrert da med gjennomsnittlig driftsmargin de siste 10 år. Da du ser at Bakkafrost og SalMar er helt i en klasse for seg selv. Og Bakkafrost er da aller best. Og hovedgrunnen til det er en at selskapet er flinke. Det er ikke tvil om det. De har et veldig effektivt oppsett på Færøyene. Og i tillegg så har de veldig gode lokasjoner. Færøyene er en fantastisk plass å drive lakseoppdrett. Så gjør at selskapet har lite dødelighet. Og de får en veldig stor fisk som gjengjør det en veldig god pris når de skal selge fisken. Så har selskapet ganske nylig i 2019 utvidet til Skottland, kjøpte opp en virksomhet der som egentlig er en ganske dårlig kvalitet på den virksomheten. Men det er noe selskapet jobber med å da snu rundt og forbedre. Så det gjør at Bakkafrost har et ganske godt vekstpotensial, da både i Skottland, men faktisk også på Færøyene har de ganske gode vekstplaner. Og det er ganske mye verdt hvis du ser på tilbudssiden sånn totalt sett på laks, så er det forventet ganske lite vekst fremover. Det er fordi at det er en del biologiske begrensninger som gjør at en ikke kan vokse så mye her, og det er veldig strengt regulert hvor mye bransjen som helhet får lov å vokse. Så hvis det da er et selskap som har mulighet til å vokse, så er det verdt en god del.
Og helt sånn spesifikt, hvorfor vi har kjøpt Bakkafrost nå, at aksjeprisen har vært veldig svak i det siste, på grunn av at de har levert dårligere resultat på spesielt Skottland enn forventet. Og nå har vi, når vi rekner på det, så synes vi at vi nå kan kjøpe Bakkafrost på et nivå der vi mer eller mindre får Skottland gratis. Og en sånn siste punkt som gjør at vi liker laks, er bare at, som jeg var inne på, gitt at tilbudssiden ser stramme ut fremover, og etterspørselen sannsynligvis kommer til å være god, så tror vi også lakseprisen kan holde seg ganske, ganske sterk det neste året. Så siste sliden jeg skal gå gjennom før Søren skal snakke litt om utsikter, så har jeg bare tatt med litt hvordan vi har handlet i sjømataksjene det siste året, for da det illustrerer ganske godt hvordan vi jobber og tenker. Så her har du aksjekursen til SalMar i mørkeblått, og så har du Bakkafrost i litt lysere dusblå her. Og hvis det er første halvdelen av 2022, så hadde vi i Skagen Vekst, hadde ikke Skagen Vekst noe eksponering mot sjømataksjer. Da var vurderingen at de var for dyre på det tidspunktet. Så kommer du rett rundt september-oktober, rett før jeg begynte på Skagen Vekst, så kom den norske regjeringen med et ganske overraskende forslag om grunnrenteskatt på 40% på lakseoppdrett, som var helt ekstraordinært, og da ser du at aksjene falt kraftig, spesielt på SalMar her. Den gikk rett i bakken, som var god grunn til det, har jeg sagt. Til og med Bakkafrost gikk ned, selv om det ikke er et norsk selskap som ikke var påvirket direkte. Og det var som sagt gode grunner for at aksjekursen skulle gå ned, men samtidig så er det typisk sånne ting som gjør at vi blir litt interessert og begynner å grave litt for å se om det her kan være et godt tidspunkt å gå inn på. Så det var noe av det første jeg gjorde når jeg begynte på Vekst. Jobbet en del med lakseaksjene i lag med Søren. Og vi fant ut da, til slutt at nå var det priset inn såpass mye negativitet at nå er det interessant. Og vi fant ut at SalMar var det beste kjøpet på det tidspunktet, fordi at den hadde også en del selskapsspesifikke ting som vi likte veldig godt, som gjorde at vi så god oppsida fremover og gode triggere som kunne utløse en kursoppgang. Så utspilte det seg ganske fint med at lakseprisen gikk bra, grunnrenteskatten den ble litt redusert, og ikke minst selskapet leverte på det vi trodde det kom til å levere på. Og da selgte vi oss ut, aksjen kom opp i rundt 500, og hadde da gjort 30-40% inkludert utbytte på under et år. Så det var en veldig fin reise. I mellomtiden så ser jeg da at Bakkafrost hadde først gått kraftig opp, og så får seg en skikkelig knekk igjen på grunn av det som jeg nevnte tidligere med problemer i Skottland. Og når vi da rekna på det, så fant vi ut at når den kommer ned under 500, så synes vi at vi får Skottland mer eller mindre gratis, og vi tror at selskapet har gode sjanser til å få snudd den skotske businessen rundt her. Sånn at nå er det den siste nye posisjonen som jeg tror på. Så det føler meg at det illustrerer ganske godt hvordan vi prøver å jobbe kontrært og er disiplinerte på å selge oss ut av posisjonene når det kommer opp til kursmålene våre. Da kan Søren få lov å snakke litt om utsiktene. Ja, skal jeg ta noen utsiktene her til sist, både på fondet, men også om det generelle markedet. Og som alltid, altså, når vi skal si noe om fremtiden, så starter vi alltid med: så hvad er i prisen i dag? Og her har vi de nordiske markeder. Så altså den blå prik her viser gennemsnitlig historisk værdsættelse, mens de grønne bare viser værdsættelsen i dag. Og hvis vi starter med de tre første markeder, og så ser man et ganske ens bilde, altså i Norge, i Sverige og i Finland. Altså hvor den nuværende værdsættelse er lidt lavere end det historiske snit. Og altså det mener jeg helt rigtigt. Man skal huske på, at man har et investeringsklima med højere rente, og der er også mye, som tyder på, at den økonomiske væksten skal aftage, og så bør værdsættelsen også være lavere. Så jeg vil sige, den gode nyhed, det er naturligvis, at det betyder, at en del af de bekymringer, som investorerne har i dag, jamen de er allerede priset ind. Ser vi så på det danske marked, så er situationen helt omvendt. Men altså, det skyldes i høj grad
Novo Nordisk. Som Sondre nevnte, selskapet har haft en helt fantastisk reise med sin fedmemedisin, og det er klart, at det har øget værdsættelsen, og gitt hvor stor Novo er af det danske marked, jamen så har det drejet op værdsættelsen af hele markedet. Og den her Novo-effekt, det er også med til at forklare, hvorfor, hvis man ser på det brede nordiske indeks, jamen så handler det også til en liten præmie i forhold til historien. Men altså, jeg vil sige, generelt så handler nordiske aktier til en rabat i forhold til historien, og det synes vi også, at de gør, bør gøre i det nuværende investeringsklima. Ser vi så på resten af verden, så viser grafen her, altså den nuværende værdsættelse i den orange prikken, og så den historiske værdsættelse i mørkeblå her. Og hvis vi starter med alle landene uden for USA, så ser vi også her, at stort set alle regioner, altså de handler generelt til en rabat i forhold til, hvad vi har set historisk. Men ser man helt til venstre her, så kan man se, at det ser helt anderledes ud i USA. Altså det amerikanske aktiemarked har kun været så højt priset ganske enkelte gange i historien. Og det er klart, mye skyldes en vældig høj værdsættelse af de store amerikanske tech-selskaber, som også Sondre var inde på. Men altså selvom at man tager bort dem, som man kan se her, jamen så resten af det amerikanske marked, vel at mærke som det eneste marked i verden, er fremdeles dyrere i dag, end det vi har set historisk. Og det er også forklaringen på, hvorfor verdensindekset ser lidt dyr ud i forhold til historien. Så vil sige, konklusionen er, det globale aktiemarked ser egentlig ganske dyrt ud. Og det er specielt i set i relation til, at med et miljø med relativt høje renter. Men det skyldes altså udelukkende et vældig dyrt amerikansk marked. Resten af verden handler på en helt anden og mye mere fornuftig værdsættelse. Men det har naturligvis implikationer for, hvordan skal en vækst er investeret. Som man kan se her, så er med ganske begrænset eksponering til det amerikanske marked. Og vores eksponering er hovedsageligt gennem vældig attraktivt værdsat finansaktier, sådan som Citigroup og AIG. Tilsvarende så har vi en ganske betydelig eksponering til vækstmarkederne, som vi synes er vældig attraktivt prisfastsat ud, men igen her med ekstremt selektive, så vi finder eksempelvis vældig mange undervurderede selskaber i Korea og i Kina, mens vi ikke har nogen eksponering til India, som vi synes ser meget dyrt ud. Og fordi vi har en så anderledes portefølje, så har Skagen Vækst også helt andre karakteristika end det generelle marked. Så uanset om man kigger på værdsættelsesmål, såsom pris i forhold til indtjening, eller pris i forhold til bogført egenkapital, jamen så handler vores portefølje til en betydelig rabat i forhold til det generelle marked. Tilsvarende ser man, at Skagen Vækst giver et betydeligt højere direkte afkast. Og helt til højre her, der kan man se, at vores selskaber i gennemsnit har lavere gæld, end det man har i det generelle marked. Og det er klart, det er noget, vi er ekstremt optaget af, specielt i det nuværende miljø med højere rente, højere usikkerhed omkring den fremtidige økonomiske væksten. Til sidst bare en kort opsummering. Altså som jeg viste, Skagen Vækst har leveret solid, absolut og relativ afkastning de seneste 30 årene. Fondet har vist god nedsidebeskyttelse, god risiko for højere inflation og frygt for lavere økonomisk vækst. Og fondet er fremdeles godt positioneret mod dette. Som Sondre nævnte, så har vi reduceret vores eksponering til IT-selskaber relateret til kunstig intelligens, som har gjort det ekstremt godt i år. Og i stedet har vi købt os op i billige koreanske selskaber, kunne man se et stort potentiale for bedre kapitalallokering. Og ser vi på aktiemarkedet generelt, så synes man, at det ser fornuftigt prispasset ud i alle regioner uden om USA. Og derfor har vi også allokeret porteføljen i forhold til det. Men med det, så er man klar til at tage eventuelle spørgsmål, men igen, mange tak for, at der har hørt på.
Veldig bra. Tusen takk både Søren og Sonje. Vi har fått inn noen spørsmål i forkant her som vi skal forsøke å besvare. Og det første, det handler om Skagen Vekst da, naturlig nok. Om Skagen Vekst er noe å investere i når man har en 3 til 5 års horisont. Sondre. Ja, vi sier jo at anbefalt investeringshorisont på aksjefondene våre er minst 5 år. Så hvis du da er i campen 3 til 5 år, så tenker du litt sånn i grenseland. Så da tror jeg nok anbefalingen vil være å ta kontakt med en av rådgiverne våre, fordi at da kan de kartlegge litt mer de preferansene du har, og da kan det være at det kan være sånn at du kan ha kanskje en andel investert i Skagen Vekst, og så noe investert i noe annet, litt avhengig av hva preferanser en kommer frem til at en har. Tenker jeg svarer på det. Det høres fornuftig ut. Det er alltid smart å snakke med fagfolk. Vi har en annen som lurer på om Skagen Vekst er lurt å satse på for vedkommendes barnebarn, eller er det bedre med rentefond? Vi spør deg igjen, Sondre. Ja, det blir jo litt, går litt på det samme som forrige spørsmål med hva investeringshorisont du har. Så det er klart det kommer litt an på hvor gamle de barnebarna er, men hvis vi går ut ifra at her er det noen som er, kanskje er litt unge fremdeles, så kan jeg legge til grunn at her har du ganske lang investeringshorisont, kanskje godt over 5 år. Og da vil jeg jo absolutt si at Skagen Vekst er et fond som passer veldig godt å investere i. Det er jo som Søren var inne på, vi er opptatt av langsiktige, og vi ønsker jo også at kundene våre skal være det, sånn at de er interessert i å investere på samme måte som vi er interessert i å investere på. Og fra et personlig ståsted, så hurra for de som sparer til barnebarn. Det er jammen meg ikke det dummeste man kan gjøre, for de har, som Sondre sier, lang tidshorisont. Så det kan lønne seg veldig på sikt. Vi skal ta et annet spørsmål, og det er hvorfor Skagen Vekst er så svagt representert blant oljeaksjer, Søren. Ja, altså hvis du kikker på oljeaksjer spesifikt, så har vi ca. 3,5% investeret i Shell, og så har vi nesten 3% i Sinuk. Så altså begge selskaber er blant de største positioner i fondet. Og derudover så ejer vi jo Northern Ocean, som er et rigt selskab. Men altså hvis du ser på vores sådan energieksponering mere bredt, så kan du sige, så har vi eksponering gennem Bonheur, Vestas, Eneti. Så vil sige, at vores totale energieksponering er på over 10%. Men det er klart, når det er sagt, så er der ingen tvivl om, at vi ikke er så tungt investeret i olieselskaber, som vi var for 2 til 3 år siden. Og det har igen noget at gøre med, som jeg snakker om, altså hvad er i prisen? Og så man skal huske på, Shell er gået 3 gange siden bunden i 2020, Sinuk er doblet. Og derudover har vi fået jo masse dividender fra begge selskaber. Så altså selvom vi fortsat liker olieselskaber i dag, så synes vi ikke, at de er lige så attraktive, og derfor har vi reduceret os lidt. Og det er noget af det samme, du har set inden for eksempelvis råvarer, men især shipping. Altså hvis man går 2 til 3 år tilbage, så har det med jo svære positioner i de her områder, men nu har man solgt os stort set helt ud, fordi at de underliggende aktier har nået vores kursmål, altså hvad vi synes er rigtig pris. Bra. Vi tar neste spørsmål også, og det er mer fremover skuende. Hvilke sektorer og industrier tror dere er mest, eller er dere mest positive til på kort og lang sikt? Ja, altså, selvom vi har reduceret os, så er vi fortsat veldig positivt til energi og herunder også oliesektoren. Altså man ser jo fremdeles, at selskaberne er tilbageholdende med at investere i ny kapacitet, og derfor ser vi fremdeles et ganske stramt oliemarked fremover. Og det er klart, når man har et så stramt marked, så vil selv små problemer på udbudssiden kunne give ganske kraftige udslag i olieprisen. Så et åbenlyst eksempel der, hvis den nuværende konflikt i Midtøsten eksempelvis eskalerer. Men altså af andre sektorer, så tror jeg, jeg vil fremhæve finanssektoren,
og spesielt bankerne. Altså bankerne fremdeles ekstremt billige, og markedet har slet ikke priset ind de forandringer, man har set de sidste 10 årene. Altså for det første bankerne blevet langt mere profitable, men jeg tror endnu vigtigere, så bankerne mye mere solide i dag. Altså dels tager de mindre risiko, end de gjorde før finanskrisen, men derudover så skal man huske på, at de har langt mere kapital til at modstå eventuelle problemer. Og altså den her kombination med højere profitabilitet, lavere risiko, er slet ikke i prisen i dag, efter vores vurdering. Bra, så har vi fått inn et spørsmål her. Det Jørgen som lurer på om undervekten som Skagen Vekst har da, i IT-aksjer, om ikke det da kunne være interessant å vurdere for eksempel, han nevner flere selskaper, men jeg trekker fram Ericsson, om det kunne vært et selskap som dere kunne vurdere. Skal jeg ta den sånn? Ja, jeg gleder deg som ekspert på Nokia, så tar jeg det mest naturlig. Ja, det et godt spørsmål, og svaret på det at vi har jo for ikke så veldig mange måneder siden, så har vi jo kjøpt Nokia, som et selskap som driver med mye av det samme som Ericsson driver med. Så begge de selskapene har jo vært veldig svake over en lengre periode. Det har levert veldig svake resultat, og i tillegg så kom det ifra et nivå der begge selskapene var priset veldig høyt. Det jo selskap som leverer utstyr til 5G, altså det faktiske antennene og duppedittene som brukes til å bygge ut mobilt nett, blant annet. Og det var veldig mye fokus rundt det for noen år siden, og de aksjene ble priset veldig på at dette skulle gå helt himmels. Og så har det byttet litt imot, og nå er aksjeprisen kommet veldig ned på begge to. Og vi gjorde en vurdering og fant ut at vi foretrakk Nokia framfor Ericsson for den eksponeringen. Og det drevet en del av at Nokia litt mer diversifisert, det har litt flere bein å stå på. Og i tillegg så har Ericsson hatt en del utfordringer på kall det selskapsstyring og ESG, som har vært en del spørsmålstegn rundt, som vi heller ikke likte helt. Og samtidig har de også vist seg litt mer slepphente med kapitalallokering, i den forstand at de har brukt veldig mye penger på å kjøpe ny teknologi, som har vist seg å ikke være så veldig, veldig bra. Nokia, de utviser litt mer finsk konservativisme og forsiktighet, og det liker vi ganske godt. Så Nokia er veldig billig akkurat nå, og er en posisjon som jeg tror kan bli bra fremover, for det kreves fremdeles ganske mye utbygging av nettverk hvis vi fremdeles skal fortsette å bruke mer og mer data, og det skal bli kunstig intelligens overalt. Så er det bare for å måske bygge på, altså det er klart, at vi har ikke mye eksponering til de her helt store amerikanske IT-selskaber, men vi har egentlig en ganske solid eksponering til IT generelt. Vi har det bare gennem andre typer selskaber, som har en helt anden værdsættelse. Altså, fordi vi er veldig positive til de ting, vi ser omkring kunstig intelligens, men vi synes bare, at vi har spillet det her på en lidt mere intelligent måde, så for eksempel stor eksponering gennem Samsung Electronics, altså skal jeg passe på, at det ikke bliver for teknisk, men når du bruger kunstig intelligens i serverpakker, så trænger du også mye mere minde eksempelvis. Og det vil sige, det er jo noget, som på sigt vil være vældig positivt for et selskab som Samsung Electronics, men også hvis man går længere ned i værdikæden, så har man eksponering gennem Applied Materials, som jo laver de her maskiner, der bliver brugt til at producere minde. Så jeg skal sige, at vi har ganske stort omkring 15% af fundet, som er investeret direkte i IT-selskaber.